I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi legger til forbindelser. Og hva er forbindelser? Nå personer som har en bestemt type forbindelse til siden din, appen din eller arrangementet ditt. Dette vil snevre inn publikummet, slik at det bare inkluderer personer med den bestemte forbindelsen, og som også oppfyller de andre målrettingskriteriene dine som du har valgt over. Så vi kan si. Vis annonsen vår til folk som liker vår Facebook-side, som er venner av folk som liker vår Facebook-side, eller ekskluder folk som liker vår Facebook-side. Så hvis jeg ville at folk som likte utdannet.no ikke skulle se denne annonsen over, så kunne jeg klikket her og gjort sånn som dette. Og da ser du, vi gikk fra 37 til 36 000 personer i målgruppen. Eller jeg kunne sagt, folk som har svart på arrangementet mitt, eller ekskluder folk som allerede har svart på arrangementet mitt. Så hvis du lager en annonse som skal promotere et arrangement, for eksempel, så kan du velge å vise denne annonsen til folk som har svart på arrangementet ditt, eller ekskludere folk som allerede har svart på arrangementet. I tillegg så har du avanserte kombinasjoner. Her kan du si, vis annonser til folk som har en forbindelse til utdannet.no, for eksempel, eller venner av folk som har en forbindelse til utdannet.nos side eller utdannets applikasjon. Eller utelatt personer som har en forbindelse til, for eksempel utdannet.nos side. Men jeg skal ikke gjøre noe av dette i dette tilfellet. Men dette her er noe jeg veldig ofte tar i bruk, men akkurat når det kommer til denne annonsen, så velger jeg å holde det helt åpent. Og det var da slutten på denne videoen. I neste video, da skal vi ta en kikk på plasseringer. Vi ses der.